fælt med ambassadøren. Hva diskuterte dere? Ja, men vi diskuterte dameben, ganger, alt for store sko. Og ja, så klart de flotte motetendensene til neste sommer. Han veldig hyggelig og morsom. Du har jo jobbet med så utrolig mye forskjellig. Du artist, du modell. Når skal du bli designer? Det tror jeg ikke jeg kaster meg ut i. Jeg tror ikke det noe for meg også. Jeg liker å ta på meg tøy og kle meg ut og ha det moro med det. Men kanskje gjeste på noe, gjestedesigner på noe, det kunne jeg tenke meg. Men å starte min egen kolleksjon, det tror jeg ikke orker. Jeg har nok, liksom. Nå er det 4 norske designer som har vist her i København. Hva syns du om de vi fikk se i dag? Ja, men jeg kjempeoverrasket, for det lenge siden jeg har ikke vært hjemme til moteuken på noen år. Så jeg syns jeg føler, og det lyder sånn veldig space-a kanskje, men jeg føler norske naturen i det jeg har sett. Veldig sånn trollaktig. Man føler skogen, man føler fjellene. Og jeg syns Undorn skilte seg ut veldig i dag. Veldig enkelt, veldig minimalistisk, men med veldig fine snitt. Og, det var veldig vakkert. Jeg hadde lyst på hele kolleksjonen. Hva driver du med akkurat nå? Akkurat nå så filmer jeg Varg VM. Så jeg har vært på noen natteopptakelser, så jeg er litt sånn vimset i hodet. Men du kommer hit til København allikevel for å støtte norsk design? Så klart gjør jeg det. Veldig koselig.